Fittetrynet, hva du driver med nå? Jeg vet ikke hva jeg driver med. Jeg måtte installere motorstore. Fy faen. Hallo. Hei, Omo. Godt å høre deg på mine headphones igjen. Og nå er det en stund siden. For ståkuk. Åja. Første jeg hører når jeg kommer der, hei fittetrynet liksom. Ja, du får starta det, du som er partylead der nå. Ja, men jeg vet ikke hva jeg gjør nå, jeg er inn på et eller annet beta her, og jeg... Nei, det skal jeg ikke gå inn på. Hva skal du på da? Du går inn på Warzone, og så går du inn på... Multiplayer? Nei. Warzone. Resurgence. Jeg kan ikke gå inn på... Boss. Ja, men det går ikke lenger ned. Jo. Hva faen, vent litt der, ja. Vanguard, Cold War. Nei, en opp. Kom du til Warzone, står det. Få en opp, Batjen. Jeg er der, ja. Ja. Og så... Resurgence. Rett hjemme sa du, you are missing one or more walks on DLC packs. Du skal ha fanns lasta ned spelen, eller? Jeg visste ikke at ikke spelet var en. Du har lasta ned, da. Nei... Men du må jo lasta ned spelet, for ellers hadde du ikke kunnet gått inn her. Ja, men han har ikke lasta ned den. Startet med andre enn, da. Battle Royale, liksom. Vet ikke. Får ikke lov på Battle Royale, eller? Call of Duty, står det. Oppdateringsfil. Ja. Ja. Du driver installere? Ja, nå driver han installere Modern Warfare 2 Warzone 2. 10,5 GB. Og det teker hvor lang tid? 5 timer står det. Åh, herregud. Så vi spiller i morgen, da? Fy faen, ja, ja. Ja, jeg kan ikke føre dette her. Jeg skjønner ikke hva som skjer. Nei, men det skjer hver gang. Må det være så fittetrekt? Ja, faen meg på tide. Ja, fy faen, hvorfor bannet jeg egentlig er hos. Faen, hvor lang tid dette tok. Jeg hater sånn, jeg hater det. Det er bare en PlayStation 5, slipper dette da. Skal du ete på noe da, Roy? Eter du på potetgull? Nei, jeg eter vel noe smågodt i full siden. Tenkte det smågodt, det er en måned med PlayStation Plus der. Hva er det nå, Roy? Hæ? Hva skjer når jeg trykker på 3 ganger på X? Sjå! Bye bye! Jeg blir skåten på, bare ikke at jeg vet det da. Hva er det du driver med da? Men jeg får ikke til å fly og prøve! Nei! Åh! Et lag inn, Henrik. Nei! Åh! Ja, ja. Andre plass! Det er ikke veldig spettet på... Ja, det er det. Kan jeg prøve dette på morgen hvis ikke bare grunnen skal oppsette her? Nei, det går helt fint. Jeg husker dette selv, vi drev på med vår i forrige år som det tok. Sette meg ned og så startet oppdateringen, det var den kvelden, liksom. Ja, jeg blir der av det. Ja. Men det er fint hvis de skjuter på noen i morgen, da. Nei, det var det. Nå er bein tilbake. Bein? Ja, husker ikke du bein? Jeg puster ingen til Bergen, du mener. Ja, ja. Ja, det er så stille. Puster du ned den tilbake? Men den har vært lenger. Ja, det. Ja, ja. Jeg har bare ikke hatt sagt noe. Sier jeg ikke helt mer. Ja, faen da. Røy, jeg så på ned på meg nå. Downa han. Nei. Åh. Hehehe. Die, you asshole.
What? Are you so bad? You piece of shit? Dau, redder deg akkurat. Det var bra. Det var ikke rart jeg dør i. Det var ikke rart jeg dør i. Hva helvete våpen er nå her, er det kuk? Det er så kult. Åja, level 1895. Mm. Det er en som ikke får fitte i hvert fall. Røy, røy, ta meg i vøy. Jeg heter ikke røy, har jeg sagt. Jo, det er jo navnet ditt da. Jeg skjønner røy kan være party leader, det er faen med spill mot noobs. Han er røy. Slutt. Dyr. Faen i helvete, Joakim. Det står R-O-Y, så ikke R-Ø-Y. Røy. Jeg alltid trodde det var R-O. Røy. Ja, Røy. Røy, røy, ta meg ikke føy. Ja, det er jo droget til noen faen, ass. Hva kaller du kjøpt på Playstation da? Big Brakasus? Fy faen, ikke kan du lese heller, jeg har ikke opplevd det. Ikke kan jeg snakke og ikke kan jeg lese. Det er bare å sende deg på en dyrehage, jeg har på kattbure på en gang. Ja, på kattbure! Enig med dyr vi. Ja, men det er slutt med deg. Hva er det? Hæ? Nei, vi kan ha rett å ta nå. Men takk. Jeg tappte du. Ja, men det blir jo bare sånne close encounter, så da er det dumt med rett å ta sniper i forhold mitt. Ja, godt gikk. Det tok lang tid for å fann du ut da. Er du her da? Er du her da? Ja, jeg er her. Ja. Kort prosess. Tror du jeg visste at jeg var det? Kan hende. Kan hende at jeg visste det. Ja. Litt på følelsen. Ja. Jeg kjøpte meg ut, helt seriøst. Kom på berggrunnen, han har gjemt seg bak en stolpe. Bak en stolpe? Ja, jeg venter jo på backup. Jeg greier det. Ja, bra. Vi er her. Ja, precision. Send den framfor deg, Kristoffer. Ja. Nei! Folke! Fy søren! Åh! Nice! Nice, man. Jeg kan ikke pike ut, Røy. Vi vinner rett da. Garp liv. Oi. Fant noen på skanneren. Det er to lag igjen. Gå gjennom bygget hvis det er plass, man skal ikke ut. Nei, ikke...
Senter, jeg strek på deg. Post nå, post nå, post nå. Nei! Fuck altså, han hadde den granatgreia. Det... Du har smoke, siv smoke seriøst. Jeg tenker han røy, bare kunne jeg sikre etter. Er det bare en natt da? Jo, men ikke bare samlet. Oi, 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 oi. Jeg ser ikke han, jeg. Jeg skal opp. Der, ja. Her. Kom an, jeg kan teke han. Nå reloader jeg tilbake. Å, resten er en av oss. Rest. Så resten er han, Roy, så resten går du fremover. Bak oss, bak oss! Jadda! Fy faen, hvor nice! Dette var bare... Hvem som fikk killet da? Oi! Jeg! Nå er jeg spent på hvem vi... får for noe her, som kategori. Kara, Kara, nå har vi tenkt å begynne å drepe da. Fy faen. Survival! Fy faen, han er fem år, vet du. Med mindre damage enn han sa fire. Kara, Kara! Kara? Hvor mange hadde du da? Fy faen. Killer! Killer! Se der, se! Det er uten meg, så er det boss. Nei, nå er han... Fy faen, fem kills! Henrik hadde to! Jeg hadde fire da. Jeg hadde fire. Jeg hadde mer damage, så... Ja, men var det ikke fem? Jeg hadde fire kills, jeg hadde mer damage. Jeg hadde mer damage. Nei, fy da. Den som gjorde at vi vann det, Kristoffer. Ja, han spilte bra der. Han spilte bra. Men, jeg har siste killet. Han berget laget. Bra, Roy. Da har du 10 kills sammen i kveld, så begynner du sammen. Oi, da. Indiana Jones, ja. Nei, det var ikke det jeg sa. Indiana Jones. Ja, Indiana Jones. Indiana Jones. Hva er det som morsomt med deg? Fy faen. Å, fy faen, du er veldig mange. Ja, men hva er det som galt med Indiana Jones? Nei, oi, det kan jeg si for noe. Ja, hva kan jeg si da? In Diana Jones. In Diana Jones, ja. Jeg skjønner ikke dette her, jeg. Nemlig er det sånn annerledes. Jeg vil ikke merke at det er en tilsmann i høyre. Å, fy faen. Går det bra, Hille? Hva er det så morsomt med Indiana Jones, da? Nei, ikke Indiana Jones. Jeg så jo... Indiana Jones. Jeg så jo den nyeste filmen på kino. Hva er det så morsomt, da? Indiana Jones. Hæ? Kan ikke du forklare meg, så forstår du å le hele tiden. Jeg hører ikke noe hvem sier. Kan ikke du forklare meg? Fortell meg da, Henrik, hva du mener for noe? Jeg skjønner ikke hva jeg ler. Det er ikke Indiana Jones. Å nei. Hva er det? Indiana Jones. Indiana? Ja, Diana er et damenavn. Ja. Ja. Indiana Jones. Nei, jeg skjønner ikke det her. Det er en pornofilm da, Joakim. Å ja, ok. Altså, fy faen, altså. Oversett til norsk,
i Diana Jones. Ok. Ja, fy faen. Jeg er svelt rangt. Ja, det er ikke rart du døde her. Fy faen, Joachim. Se ikke noe for du. Nei, jeg er kristen, ikke du? Jeg blir veldig det, men det er ikke det du kan ikke se på. Jeg ser ikke på sånn griseri. Griseri? Uffa meg, altså.